i jaska? Nei, noen har stjålet den. Nei. Hvor da? Nedi der. Så jeg er på klassetur, og så sa læreren at jeg skulle møte henne her. Vet du var ingen telefonnummer til læreren da? Nei. Eller så kunne vi ha ringt. Ja. Er det bra? Nei, jeg er veldig kald. Det er kaldt. Jeg tar skjerfen litt rundt deg. Ja. Så hjelper litt. Ja. Ja. Tusen takk. Kom an. Har du feilkaldt, yes? Ja. Tusen takk. Hæ? Å, tusen takk. Hvilken klasse var det hvilken skole er det du gikk på? Ramberg. Randberg? Vi er fra Moss. Fra Moss? Ja, bare. Å, tusen takk.